tror faktisk at Gud har hørt på vår doa. Jeg begynner å få signaler her. Hallo? Kom inn, kom inn. Superintendentsentralen, vær så god. Hva kan jeg hjelpe deg med? Helten fra moskeen, takk. Han passerer Kina nå, så er han hos deg om 3 minutter og 22 sekunder. Den er grei. Tusen takk. Et sted over Kina. Etter 3 minutter. Helge! Selveste! Salam aleikum alle barna! Jeg er helten fra moskeen. Jeg har kommet hit for å redde denne gjengen. Hva synes dere? Skal vi redde dem? Ja. Ja? Yalla shabab! Men først så skal vi se på et bidrag. Ja. I dag. Wow! Så moro det er å fly! Her går det ordentlig fort, altså! Er ikke det gøy? Kjempegøy! Du, hvor fort klarer du å fly? Jeg flyr i 2 hastigheter. Nå flyr jeg fort, ja. Men jeg kan også fly sakte. Er det sant? Yes! Du, har du en elektrisk versjon nå, eller? Jeg har hva du vil. Jeg har twin-turbo, single-turbo, jeg har alt mulig rart. Å, kult! Du, betaler du bompenger, eller? Nei, jeg flyr over. Wow. Du, forresten, superhelten, jeg vil bare si tusen takk for at du reddet meg. Jeg har holdt på å bli spist 2 ganger. Det er så lite, auberginen. Det er det som er jobben min. Takk. Du, forresten, se der! Det er noe lyd og kodesh! Er det de? Som spiser meg! Auberginen, slapp av, slapp av. Nå har du trygge hender. Du er med meg nå. Takk, takk. Ha, se! Er ikke det Jerusalem? Wow! Al-Quds! Masjid al-Aqsa! Assalamu alaikum, kjære barn og alle sammen som ser på der hjemme. Akkurat nå, som dere kanskje kan se, så befinner jeg meg i Jerusalem. Rett foran Al-Aqsa-moskeen. Vil dere vite en morsom ting om denne moskeen? Før vi muslimer begynte å be i retning mot Mekka, slik som vi gjør i dag, så pleide vi faktisk å be i retning mot Al-Aqsa-moskeen, som er i Jerusalem. En annen interessant fakta er at da profeten var på sin himmelfartsreise, så besøkte han denne moskeen, før han fortsatte reisen sin videre oppover mot paradiset. Vil dere vite mer om denne himmelfartsreisen til profeten, så garanterer jeg dere at foreldrene deres vet massevis. Det er bare å spørre dem. Og da går vi videre til en fortelling. Salam alaikum, kjære barn. Håper det går bra med alle dere. Dagens tema handler om det å dømme andre for fort og hvor farlig det kan være. Først vil jeg starte med å fortelle dere en liten historie om en mann og kona som flyttet ned til en ny leilighet. Mens de spiste frokost i det nye hjemmet, så den unge kvinnen ut av vinduet. Og da så hun at naboen hennes henger opp klesvask til tørk. Tøyet fortsatt skittent, sier kvinnen. Hun fortsetter å kommentere naboen hennes med å si. Hun klarer ikke å vaske klær ordentlig. Kanskje hun trenger en ny og bedre såpe. Mannen til denne kvinnen som snakker ser ut av vinduet, men forblir stille og kommenterer ingenting. Slik var det for hver gang denne unge kvinnen så at naboen hennes henger opp klær. Hun kommenterte hver gang like dårlig, og sa at naboen ikke klarer å vaske klær. Mannen hennes forble stille som vanlig og kommenterte ingenting. Etter en måneds tid merker plutselig denne unge kvinnen at naboen hadde rene klær. Og da sa hun til mannen sin, «Se, naboen har rene klær denne gangen. Jeg lurte på hvem lærte henne å vaske, eller fikk hun en bedre såpe?» Så sa mannen hennes, «Men i dag sto jeg opp tidlig og vasket vinduet vårt. Kjære barn, hva tror dere poenget med denne historien er? Hva tror dere mannens vinduvask hadde å gjøre med at klærne plutselig var rene? Tror dere at dama klarte alltid å vaske hennes klær ordentlig, men det er vinduene som var skitne? Jeg tror det, for jeg tror at denne kvinnen var opptatt av å snakke om andre og se hvordan de har det og glemte seg selv. Profeten fred være med han lærer oss at vi må tenke på å søke unnskyldning før vi dømmer andre. Han sier, finn søke unnskyldning for din bror, søster, før du dømmer dem.
Dette gjør vi via for eksempel hvis vi inviterer en person for middag, og han kommer sent. I stedet for å si at han ikke respekterer timene, så kan vi tenke om hvorfor han var sent. Var det trafikk på veien? Var det at han fikk en viktig telefon han måtte ta før han kommer hit? Vi vet ikke. Fordi, kjære barn, hvis vi hadde blitt dømmet, vi hadde blitt lei oss. Vi hadde tenkt, hvorfor tenker de sånn om oss? Hvorfor tenker de godt om oss? Fordi vi har ikke gjort noe dårlig. Og det vil de andre også. I stedet for å tenke på kun oss selv, og finne unnskyldninger til kun oss selv, vi må tenke på andre, og finne unnskyldninger til dem også. Og profeten sier, finn 70 unnskyldninger, men noen ganger kan det holde med én. Hvis vi hadde klart å finne én unnskyldning, så hadde vi droppet å dømme andre. Vi hadde droppet å såre dem, og så hadde vi droppet å baksnakke dem på en dårlig måte. Kvinnen i historien gjorde to ting som var dårlig. Det første hun gjorde, var at hun dømte naboen hennes, uten å tenke på hvorfor hun gjør det slik. Det andre er at hun baksnakket henne med mannen sin på en dårlig måte. Og da har hun gjort to store feil i islam. Og derfor angret hun senere og tenkte, om jeg hadde sett ordentlig, om jeg hadde vært opptatt av meg selv, klart å vaske vinduene mine ordentlig, hadde ikke dette skjedd. Jeg hadde ikke såret denne kvinnen for det første, og jeg hadde ikke gjort noe feil som Allah subhanahu wa ta'ala kommer til å være misfornøyd med. Derfor, det vi må lære av denne historien, er at vi må alltid tenke på andre. Tenk om hvorfor de gjør det slik, og prøve å finne unnskyldninger til dem, slik vi hadde gjort for oss selv. Da var det vi måtte lære fra dagens historie. For en fantastisk fin by Al-Quds er! Al-Quds ligger i Palestina, og det er en by med masse historie. Og den fortellingen, den var kjempefin, altså! Kyllingen! Vi mistet kyllingen! Den falt! Det var en kjempefin kylling! Den hjalp meg i en så vanskelig situasjon! Hva gjør vi nå, superhelt? Hva gjør vi nå? Slapp av, auberginen. Se det positive i det. Den blir enten chicken tikka masala, eller chicken biryani. Og det er en ni'ma fra Allah. Hva gjør vi nå? Det vi gjør nå, er å se dit. Er det Medina? Det er profetens by. La oss alle sammen lese en høy salavat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Salam, kjære barn. Som dere kan se bak meg her sånn, så er vi nå i Medina. Medina, som også blir kalt for profetens by, er der hvor vi finner at profeten i dag er gravlagt. I tillegg så ligger også Jannatul Baqi, som er en gravplass hvor mange av våre masumin er gravlagt, også i Medina. En interessant fakta, visste dere at da profeten først kom til denne byen, Medina, så bestemte han seg for å skape et brorskap mellom de vennene han tok med seg fra Mekka og de som allerede bodde i Medina. Han lagde også lover og regler som gjaldt for alle, slik at alle som bodde i byen kunne bo i et fredelig samfunn. Derfor ble han også kalt fredens profet. Da går vi videre til en aktivitet. Salam alaikum alle sammen. I dag er vi her med en ny aktivitet. Vet dere hva? Jeg synes dere har vært såpass flinke at dere fortjener en medalje. Bli med, så får dere se hvordan dere kan lage denne medaljen her. For å lage denne medaljen her, trenger vi papp. Vi trenger tusj, saks, passer, snor, lim, limstift og sånn gavebånd. Og noen klistermerker. Det første vi starter med er å bruke pastaen. Ta inn en sirkel. Dersom dere ikke har paster, kan dere bruke hva som helst av runde ting dere har, og tegne rundt. Så.
Da har jeg klippet meg i en sirkel, og dere kan bruke maling, dere kan bruke ark, som vi har gjort her, og lime på, eller dere kan bruke den som benet. Først tenker jeg at vi kan bruke spissen på denne passeren her, til å lage hull helt øverst. Sånn. Litt forsiktig. Ja. Og tre igjennom denne stålen. Bruke klistermerke. Denne medaljen trenger ikke nødvendigvis å være for deg selv. Du kan kanskje gi den til noen du synes har vært ekstra flink i ramadan. La oss si til mamma. Så kan du alltid pynte. Ok, så vi går på. Plasserer den sånn, og setter den opp. Og sånn, dere, er vi ferdige med disse medaljene. Dere kan lage medaljer til noen voksne i familien, og til noen yngre. En snill lillesøster, en snill lillebror. Alt inn i fint å gi. Disse kan vi legge til side. Og vi ses i neste episode med enda en ny aktivitet. Masalama! Salam, kjære barn. Vi befinner oss endelig i Mekka. Mekka er den helligste byen i hele verden. Hvert år kommer millionervis av mennesker hit for å utføre hajj eller pilgrimsreisen. Kaaben ser dere rett bak meg her borte. Visste dere at det var profeten Ibrahim og Ismail som bygget denne Kaaben? En annen interessant fakta er at profeten fikk sin første åpenbaring nettopp her i denne byen. Vi ber til Gud om at vi alle sammen en dag skal få besøke denne hellige byen. Og med det så går vi videre til et bidrag.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinissirâtal müstakîm. Sırâtal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veldâlin. Tedakkallâhu aleyhi ve sellem kerîm. For et kjempeflott bidrag! Tusen takk for at dere sendte det inn! La oss lese en høy salawat for dette bidraget. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. I dag kommer vi til å lese Suratul Kauthar. Dette er en veldig fin sura. Denne suraen ble åpenbart til profeten etter at en mann ertet og plaget profeten. Denne mannen plaget profeten med å si at «Du har ikke noen sønner!» og så ned på profeten på grunn av det. Tenk dere at det var noen folk på den tiden som tenkte at hvis man ikke har sønner, så er man på en måte dårligere enn andre. Og dette ville Gud rette på. Og dermed så sendte han Suratul Kauthar til profeten. Og Kauthar, det betyr overflod. Og det er også et av kallenavnene til Sayyida Fatima Zahra. Så la oss lese denne suraen sammen. Vi starter alltid med A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul aliyyul azim. Tusen takk for at dere fulgte med. Husk å abonnere på YouTube-kanalen, så ses vi igjen i neste episode. Ha det bra!